Er du helt sikker? Ja. Helt. Ja. Men vi har det jo så fint sammen. Det har vi vel ikke? Jo, da har vi det. Når er det vi har hatt det fint i mer enn 5 minutter, Fredrik? Da vi så på Top Gun forrige uke. Det var jo dritfint. Vi så ikke Top Gun forrige uke, jævla dust. Hæ? Du så Top Gun forrige uke, sammen med Sofie. Jeg så dere. Å faen. Å faen da, Fredrik. Å faen. Men... Nei, pff. Det gjorde jeg ikke. Hæ? Ja, det gjorde jeg ikke. Prøver du å lyve deg ut av deg? Ja, men... Vær så snill. Dra til helvete. Kanskje du skal dra til helvete? Hæ? Ja, kanskje du skal dra til helvete? Du drar på kino og putter popcorn i blusa på fuckings Emma Sofie. Og så ber du meg om å dra til helvete? Vi spiste ikke popcorn! Det er faen ikke poenget heller! Kan du ikke bare prøve på nytt, da? Ok. Mener du det? Tror du jeg mener det? Nei.